økonomiske, problem. La oss ta et eksempel på side 31, 34. Alle slår opp på side 34 i kompendiet. Kapital K0. Vi klar? Kapitalen K0 lik 100 000 kroner plasseres i en bank da. Etter fire år så har det beløpet forrentet seg til at det totalt blir med grunnbeløp og rente 125 000 på fire år. Da er spørsmålet, hvilken rente er det banken har fått? Vi har fått med banken som gir oss den kapitalen etter fire år. Altså, hva er renten? Renten er spørsmålstegn. Det er oppgaven. Løsning. Dem av dere som skal ha bedriftsøkonomi, eller for så vidt hvilken som helst økonomifag, vil også komme innom finansmatematikk, som dreier seg om renta og lån, annuitetslån og serielån. Da skal vi den mest velkjente formelen i den sammenheng, i hvert fall den mest velkjente, den såkalt renteformelen. Den sier at hvis du starter med en kapital K0 og ender opp med en annen kapital, så gir det sammenhengen mellom antall år, renta, slutt- og startkapital. Den formelen skal jeg bare smelle opp på tavla nå, og begrunnelsen for det skal vi komme tilbake til når vi kommer i kapittel 5 eller 6 eller hva det er, i dette kurset matematikk som dreier seg om finansmatematikk. Så om dere ikke forstår renteformelen, eller ikke har sett renteformelen, så ikke få panikk, for det her er en begrunnelse for at den er som den er. Og man får en liten test. Hvor mange er som har sett den formelen der før? Opp med en hand. Ja, det er den aller fleste. Bra. Men dem av dere som ikke har sett det, den kan også, da bare tar vi det for gitt nå, og så skal vi detalj forklare den der i kapittel om finansmatematikk. Hvis vi skal oversette den oppgaven der til en annen alternativ tekst, så betyr det her finn R. Vi skal finne R. Det er oppgaven her. Vi skal finne renta R, gitt at vi har alt det andre. Hva må vi gjøre da når vi har den ligningen her? Strategien blir helt som det riktig blir sagt. Strategi er å løse med hensyn på R alene. La oss skrive det ned, og det står ikke eksplisitt. Så la oss skrive det ned der nå, for jeg tror det er rom for det. Strategi, det her står ikke kompendiet, så skriv gjerne det her ned. Strategi, løse, ligning, og så kaller vi den her stjerne da. Ligningsstjerne med hensyn på R, det vil si finn R alene. Det vil si finn R alene. Ok, da starter vi med en ligning der, og det er den vi skal ha alene. Det betyr at vi må prøve å kvitte oss med alt det andre. Blant annet vil vi kvitte oss med den der, det er kanskje den enkleste starten å kvitte oss med denne.
Så hvis vi kvitter oss med den der, hvis vi kvitter oss med den der, på hvilken måte kan vi gjøre det? Riktig. Så hvis vi deler på den ene siden, så må vi også dele på den andre siden. Man må bare skrive opp den her. Kn er lik K0 1 pluss R oppover i Nils. Og så tar jeg over hva for noe? Og da må jeg også... For hvis det denne personen gjør på den ene siden, det er også nødt til å gjøre på den andre siden. Og hvorfor det tar så lurt da? Ja. Da kansellerer vi den der. Da har vi i hvert fall rydda litt opp på den siden der, når vi prøver å filtrere ut den karen der. Vi skal filtrere ut renta, for det er den vi skal finne. Så la oss bare skrive opp det her en gang til. K1, K0. Og høyre siden har ikke K0 nå. Den har bare 1 pluss R i NT. Ok. Vi skal filtrere ut renta. Så renta skal være for seg selv, og vi må få bort alt annet. Hva er neste dere har lyst til å få bort? Har dere lyst til å få bort eneren, eller vil dere ha bort Nilsen? Hva vil dere gjøre først og sist? Kan vi ta bort eneren først? Eneren er også opphøyd i Nils. Så derfor så må vi være forsiktige. Vi må få bort Nilsen først. Så hvis vi for eksempel opphøyer dette her i 1 over Nils, da må vi gjøre hva for noe på andre siden? Gjør det samme. Nå har jeg gjort en grov feil. Jeg er nødt å ha parentes her. Fordi at sånn som jeg står nå, så betyr det at den der oransje her bare skal virke på, og ikke på den. Men nå har jeg tatt, her står det en parentes, så den der oransje 1 over Nils, den skal virke på hele dyret, fordi det er parentes her. Men her er det ikke noe parentes. Og da betyr det at den der bare skal virke på den, og det er ikke riktig. Jeg vil at hele dyret der virker på den. Da må det være sånn. For nå har jeg tatt hele venstre linja siden. Det jeg har gjort da. Det her er det jeg har gjort. Først har jeg tatt venstre siden, slik høyre siden. Og det første steget var bare å dele på 4. Dele på 4, det var steg 1. Så steg 2. Så tok jeg venstre siden, slik høyre siden. Og da tok jeg altså hele høyre siden i en nilste. Og også da med hele venstre siden. I en nivå. Hele venstre siden jeg må ta. Og derfor må vi ha et parentes her. Vi har ikke noe valg i denne sammenheng. Hvorfor gjorde jeg dette? Den, den, og da står igjen med pam pam i 1 over Nils er lik 1 pluss R opphøyd i. Er du nødt til å ha det da? Nei. Så vi har ryddet vekk alle andre størrelser, og nå er vi nesten i mål, for det eneste problemet med den siden her nå er... Ja, vi kan gjøre det sånn som tar, vi kan bare ta den på andre siden sånn først da. Som det her. Hva får vi da? Får vi først, den er jo med, for den er da fra før. Kn på K0, opphøyd i en nilste del, og når den kommer på andre siden så...
minus 1 er lik rett. Ikke start utregningen med å sette inn tall. Vent til det bitter end med å sette inn tall. Dere som er økonomer, men også logistikere, er veldig flinke med tall. Og vi skal bli enda flinkere med tall, håper jeg, i løpet av kurset her. Men ikke, hvis du har lyst til å starte med å sette inn tall, så har jeg lyst til at jeg skal ringe en alarm i hodet deres. Da har dere skal stille kontrollspørsmålet, gjør jeg det riktig nå? For det er ikke vits for meg å skrive inn 100.000 og 125.000 over hele fjøla her. Det er bare bokstavregning, det. Algebra. Og nå kommer tallet. For nå er renta lik. Tall til slutt. Og nå setter vi inn renta som er lik. Parentes. Kn, som var... Nå er det 125.000. Delt på 100. Opptatt i 1 over 4 minus... Putt dette inn i kalkisten. Og regne ut tallet. Ikke se i kompendiet, regne ut på kalkisten. Dette er en typisk øvingsoppgave. Det vi da starter vi her. 125.000 delt på 100.000. Kan vi gjøre noe lurt her? Så det vi står igjen med, det er jo dette her. Vi kan ta 125 delt på 100, og hva er det? Er noe så greie det i hodet? 1,25, ja. Så hvis vi skal ta et lite mellomlegg, det trenger vi for så vidt ikke. Men da blir det 1,25 opphøyd i... Jeg kan ta her, bare for just for fun, altså ta et lite mellomregning. Dette blir 1,25. Dette er noe dere ikke trenger å gjøre, hvis dere ikke har veldig lyst. Men det blir 1,25 oppe til 0,25 minus 1, og det er kalkis. Sånn er dere puttet inn i kalkisen, hadde jeg vel gjort. Du slipper alle sånne hullene. Da får vi et svar. Er det noen som har fått et svar med kalkis? 0,0574. Hvis vi skal oppgi den renta her i prosent, hva blir det? I prosent, hva blir renta da? Hva må du gjøre da?
Så får vi se hvordan vi oppgav det her i kompendiet. Sånn, ja. Rente i prosent er lik 100% gange 0,0574. Og det blir lik 5,74%. Når vi er ferdig med en sånn oppgave, da skal vi lede oss tilbake og være kritisk. Er det her fornuftige tall? Virker det rimelige svaret? Og 5% rente, er det et fornuftig svar? Er det god rente eller dårlig rente? I forhold til dagens standard. Det er god rente. Hvis vi har fått helt sprøtt, la oss si 73% rente, da skjønner vi at her det urimelig mye. Da har vi sikkert gjort noe galt i regninga. Kanskje vi satt inn feil tall, slik at det bare en liten bagatell. Kanskje en liten bagatell her var det vi satt inn feil. Eller det kan være en feil her. Gitt en kritisk vurdering av det sluttsvaret du får når du er ferdig å regne. Det her er jo nettopp den regelen, hvis vi ser på dette, det er jo nettopp den regelen, en av de reglene vi har lært oss i forrige time. For at vi som økonomer skal være i stand til å gjøre den oppgaven der, så er vi helt avhengig av å kunne de eksponentreglene som vi summerte opp i røde bokser i forrige time. Da og bare da er vi i stand til å løse den type ligninger her, og også mer kompliserte ligninger som kommer senere. Slik at når vi holder med så kjedelige regnereglene, eksponentreglene og alt dette her, så er det ikke sikkert vi umiddelbart ser, ja, hva er vitsen med dette her? Trenger vi dette? Ja. Men det er ikke sikkert vi umiddelbart ser det den samme forelesningstimen som vi lærer det. Det kan hende det tar noen dager, noen uker, noen måneder før vi ser det vi lærte i begynnelsen av kurset. Det var kanonbra for at jeg skulle løse mine logistikkoppgaver. Men det kan ta noen timer, dager, uker, måneder, kanskje år før vi innser. Og dem av dere som var på forkurset, så fortalte jeg et eksempel om han som oppdaget elektrisiteten. Og dem av dere som ikke var på forkurset, kan spørre dem som var på forkurset, hva det her dreier seg om. Det var side 34 i kompendiet. La oss slå på side 35 i kompendiet. Man gir meg tilbakemeldingen da. 10 er vanskeligst, og 1 er barnslig enkelt. Hvor lett eller vanskelig var dette her? Det vi har gjort nå siste timen. Er det vanskelig? Det er litt vanskelig. Det er en 6, 7, 8. 8, ok. Vi kan regne litt mer eksempel på det her i øvingene, og da skal jeg si litt mer om det. Men dette er vanskelig. Faktorisering. Side 35. Alle slå opp der. En 6 faktorisering. En 6 faktorisering. Side 35. Faktorisering. Altså dekomponering av objekt, som ofte tall eller uttrykk da, i matematikksammenheng, til andre objekt eller andre faktorer. Det er veldig
Det är väldigt abstrakt definition egentligen, så det bästa är att gå rätt på sak och gå rätt på exempel. Och visst vi ser på mitten av på sida 35 så ser vi då att vi kan faktorisera 54. Hvis vi skal bruke noen andre ord på faktorisering, noen som har lyst til å komme på et alternativt navn på faktorisering? Du kan også kalle det for multiplisering, eller bare ganging om du vil. For det betyr å skrive om uttrykk slik at det blir et produkt, altså ganging av andre litt mindre objekt eller tall. Det er faktorisering. Så 54 kan faktoriseres på den måten, og 6x i andre y kan faktoriseres på den måten. Skrives ut ledd for ledd med ganging mellom. Det kunne vi også ha gjort. Vi kunne også ha faktorisert det. Så den der, den ikke maksimalt faktorisert. For vi kunne også ha sagt som det blir sagt på første, gjort som det blir sagt på første rad her, nemlig at hvis vi kladder litt på siden her, 6, det er jo samme som 2 ganger 3, så den der ikke fullfaktorisert. Det er bare nesten helt faktorisert. Det burde kanskje rette på til neste år. Men jeg vil ta et eksempel som står nederst på side 35, for det er så ekstremt viktig. Eksempel, nemlig hvis vi har A gange B pluss A gange C minus A gange David, så er det lik. Her ser vi, bruk stirrmetoden, tikkun, stirr uttrykket i senk. Hvilken faktor er en gjenganger i alle ledd? A. Da kan vi ta den utenfor, på den måten, slik at vi har A gange, og som sagt, det er ganging vi snakker om. Det er multiplisering. Men inni parentesene, der kan vi lova pluss. Så faktorisering, det betyr faktorisering, det betyr noe gange noe gange noe gange noe. Men inni her har vi lov å gjøre hva vi vil. Der kan være pluss og minus, eller hva som helst. Men mellom uttrykket sånn, der må det være ganger. Så hva skal stå inne her da? Hva er det vi mangler på den første leddet? B. Og så. Det er rett. Oppgave 4 i øving 1, faktorisering. Oppgave 4. Hvis vi ser på oppgave B for eksempel, da, har det noe med det her å gjøre? T, ja, er felles faktor, så den kan vi sette utenfor. Hvor mange T'er kan vi sette ut? 1 eller 2 eller 3 eller 4? 2, ja. Det er rett. På oppgave 4b så kan vi sette ut 2 stykk tea. For du har 2 tea på den bakerste. Du har 2 tea her, og her har du 3, og her har du 4. Det er rett. På oppgave c da. Bjørnar, er det noe mer? Nei. Det var ikke mer enn Bjørnar, for vi har en bjørnar her, right? Og så har vi 3 stykker her, der nå. Så da tar vi en ene bjørnar og satt utenfor, og en av disse 3 satt vi også utenfor. Det er rett. Bra.
Skal vi ta et eksempel til, som nederst på side 35. Og det 2a i andre b minus 4ab. Skal vi se på det? Ikke se ned i kompendiet da, løft blikket og se på tavla, så gjør vi en sammen, og så ser vi på kompendiet etterpå. Hva det første som slår dere? Hvis vi ser på a-en her, hvor mange a har vi her? Og der? Ja, så det i hvert fall første fellesfaktor. Bjørnar? Er det noe mer? En toer, ja, ja, vi har en toer der, men vi har fire der. 2 ganger 2 er 4. Bra. Så det her, det blir skrevet opp et unødvendig langt mellomsteg, men jeg bare gjør det nå, fordi at det bra å gjøre det de 10 første gangene, og så har vi mindre mellomsteg etter hvert. 2a i andre b minus 2 ganger 2 ganger a. Og da ser vi at, ja, og så gjør vi sånn. Og så tar det samme som a ganger a. Right? Og da tar jeg... Der har vi 2ab. Og der har vi 2ab. Da tar vi den utenfor. Tar vi den utenfor. (2ab) Har vi lov å ha pluss og sånn inni her? Ja. Hva skal stå inne her da? Den mangler vi. Minus. 2 strek foran. 2 strek bak. Her. Bra. Bra. Greit, da går vi på side 36 i kompendiet. Eksempel 36. A i andre pluss 2ab pluss b i andre. Faktorisering. Faktorisering. Hvis vi får oppgitt et sånt uttrykk, så skal vi skrive som på denne formen, et eller annet pam-pam-pam-pam, gange pam-pam-pam-pam. Det faktorisering, ganging, multiplisering. Men akkurat den formen der, den har i veldig lyst at når dere ser den, så skal dere umiddelbart huske at dere har sett den før. Det står i formelsamlingen som dere får lov å ha med både på øvinga selvfølgelig og på eksamen. Men jeg vil at dere umiddelbart skal se den der. Uttrykket på den formen der har jeg sett før. Nemlig, hva er det for noe? Hvorfor er det første og ikke andre? For det er pluss der, ja. Det rammer. Og har vi der kryssledet, husker vi det? Men konjugatsetningen, hva som gjør at den skilte seg litt ut, den tredje og siste konjugatsetningen? Da hadde vi mix mellom pluss og minus. Og når vi har mix mellom pluss og minus, hva skjedde da? Kryssledet forsvant, ja. Og da forsvant det der. Så det er ikke konjugatsetninga. Og det er ikke andre, for der var det minus som kan styre inn i bildet. Her er det bare plusser da. Så da vet vi, hvis vi går baklengs, at det her er... A pluss B, A pluss B. Første kvadratsetning. Så hvis du gjør sånn da, kan dere skrive hvis dere vil. Første KV-setning. Setning. Den kommer inn i den overgangen. Altså overgangen der fra dit er første kvadratsetning baklengs. Første kvadratsetning baklengs.
Det här är inte faktoriserad form. Detta är faktoriserad form eller produktform om du vill. Kan vi skriva den här på en enklare måte? I två stycken. Och där en där och en där, så har vi två stycken. Visst vi gör det samma då, men vi har a i andra minus 2ab plus b i andra. Ringer det en bjälle i huvudet deras? Då blir det noe gange noe, hvis vi skal ha det på a-faktorisert form. Och här har vi, då blir det här a minus b, a minus b. Som är det samma som första beklagar andra kvadratsättning baklängs. Första kvadratsättning baklängs. Sista exempel. Det här ska faktoriseras. Vilken gradsligning är det här? Andra grads. Det stämmer. Har vi några kryssled? Nej. Vad kan det tyda på att vi snackar om vilken sättning? Konjugat. Så visst är det noe gånger noe. För detta är på produktform, faktorform. Vad är det som ska stå inne här? En mix eller inte mix? Vad är det mix av? Mix av plus och minus. Och vad ska stå på sidan här? Kan vi göra något mer med ta? På samma måte som det vi har gjort föran? Nej, för de är inte lik dessa här. Så vi kan inte göra något mer. Detta är svaret. Då har vi faktoriserat. Det är lite vanskeligt att veta när vi ska stoppa och när vi inte ska göra det, men det är lite erfarenhetsbaserat. Det här är väl konsistent, eller hur? Det där ska vi se sån. Och sån ja. Ja, jag skrev det här är också faktoriserad form, ja. Det här är faktoriserad form för att det är produkt, men det här är också samma tingen. Så det är också faktoriserad form. Det var det två måter att skriva samma tingen på. Så bägge här två är faktoriserat. Så det här är lika faktoriserat som detta, men detta är bara en kompakt måte att skriva en faktoriserad form på. Bägge är rätt. Det ene er mer kompakt enn det andre, smaker behag. Dette er riktig, og dette er riktig. Faktorisert form. Bra spørsmål. Bra. Begge er riktig. Og det der er litt vanskelig. Når skal vi stoppe? Det er litt erfaringsbasert. Og det er ikke så veldig streng da. Prøver å ikke være i hvert fall. Då vill jag ta ett exempel och det är nederst eller det första exemplet på sida 36. La oss se på det lite sammen. Sida 36 i kompendiet. Sida 36 och så tar jag och viskar lite ut här för att det är inte så ekonomiskt på tavla. Ekonomiskt i förhåll till tavleplats.
Det må jeg være, siden det her grensa mi til kamera. Side 36, der har vi et eksempel. Og vi skal faktorisere 4a i andre minus 20 ganger ab pluss 25b i andre er lik. Bare en liten digresjon i forhold til motivasjon. Hvis vi kan spørre spørsmålet, hva er vitsen med denne faktoriseringsgreia? Vi skal se senere, og vi gjorde et stort nummer ut av det i forkurset, at det er en sammenheng mellom faktorisering og nullpunkt til en funksjon. Hvis vi for eksempel i økonomisk sammenheng skal finne når går vi i balanse, når er inntektene like utgiftene, altså når er resultatet akkurat i null, det økonomiske spørsmålet er ekvivalent med det matematiske spørsmålet finn nullpunktene. Og hvis du har nullpunktene, eller hvis du greier å faktorisere, så har du nullpunktene, og det er en sammenheng mellom faktorisering og nullpunkter, som vi gjorde et stort nummer ut av i forkurset, og som vi skal repetere i hovedkurset her. Det er ett av mange mulige svar på hva er vitsen med å gjøre alle disse faktoriseringene her. Vi trenger det som økonomer. Vi trenger det som logistikere. Vi skal faktorisere denne, og så skriver det på faktorform. Denne er vanskelig. For det er jo ikke noe felles faktor her. Her har du en A, her har du en miks der, ikke nok, men her har du en B. Så det er ingen felles faktor som går igjen på alle tre plassene. Og det er jo kjempedumt. Så da gikk det. Da gikk ikke den metoden. Det var dumt. Men hvis vi stirrer lenge nok, så ser vi at det er ikke så fryktelig langt fra det her. Hvis de nå bare skriver om den her, som for eksempel, er dere enige at dette her er det samme som 2 ganger A oppe i de andre? Kjøper dere den? Og så den her er litt komplisert, så vi venter litt med den. La oss prøve den der. Den her, 25, det begynner vi å lukte lunta. Det er jo 5 ganger B oppe i de andre. Right? Og så må vi ha denne. Den er ikke så fryktelig langt fra den der, men ikke helt. Så hvis vi bare minus 2 da, vi skriver bare minus 2 ganger, og så 20, det er jo samme som, det er samme som 2 ganger 5 ganger 2. Enig? 5 ganger 2 er 10. Dette er 10 ganger 2 er 20. Så hvis vi da tar 2 ganger A og 5 ganger B, hva da? Hvor lik er denne med denne her? Den grønne her, og den ligningen borte der nå, er det samme tingen? Ja, det er samme tingen. Og i stedet for A så har vi 2A, og så har vi det samme der. Og i stedet for B så har vi 5B, og vi har det samme der. Så dette her
Når vi bruker kvadratsetting av baklengs, sånn som dette, så vet vi at det a minus b i andre, altså bam bam i andre. Men i stedet for a, så skal vi ha 2a minus. Og i stedet for bjørnar, så skal vi ha 5b. Andre kvadratsetning baklengs. Andre kvadratsetning baklengs. Så det å bruke kvadratsetningene begge veier, avhengig om vi skal gjøre det ene eller det andre, avhengig om vi skal faktorisere eller gjøre andre ting, er kjempelurt. Så hvis vi bruker, så det to metoder da egentlig vi kan gjøre dette her på. Metode 1, det å se om det noen felles faktorer her. Ja eller nei? Nei, her var det ikke. Da går ikke det. Metode 2, ligner dem på en eller annen kvadratsetning? Ja. Da kan vi bruke en kvadratsetning baklengs. Dette her, det er såpass vanskelig at vi foreslår at vi fortsetter de to neste timene med våre forelesning. Så fra og med neste uke så blir det en helt vanlig uke. Så vi fortsetter neste time med forelesning slik at vi går gjennom teorien. Og så har vi øvingstime mandag, tirsdag og torsdag neste uke. Og så har vi forelesning nå de påfølgende timene. Så tar vi oss en pause.